Ulikhetene. Dette illustrerer ulikhetene. Alle tallmengder, naturlige tall, heltall, rasjonale tall og reelle tall er utstyrt med en ordningsrelasjon. En ordningsrelasjon plasserer i prinsippet alle tallene langs en rekkefølge. Visuelt sett så er dette den velkjente tall-linja, hvor vi bruker konvensjonen om at voksende tall går mot høyre. Tallene er ordnet langs en rett linje. Og dette er en tall-linje. Definisjon. Dersom et tall B er til høyre for et annet tall A på tall-linja, så sier vi at A er mindre enn B. Matematisk så skriver vi at A er mindre enn B. Figuren nedenfor, altså den her, illustrerer denne ligninga her nå. Nemlig at A er mindre enn B. Det betyr at A er til venstre sammenlignet med B. Når A er mindre enn B, det vil si A mindre enn B skrives matematisk slik, og illustreres ved tallinje på den måten. Kommentarer. Ulikheter. Dersom vi tillater at A lik B, så skriver vi A er mindre eller lik B. Tegnet det her betyr mindre enn eller lik. At A er mindre enn B er ekvivalent med at B er større enn A. B er større enn A, som betyr større enn, og B er større enn eller lik A, betyr større enn eller lik. Da har vi dette tegnet der, og dette tegnet der, som er større. Eksempel, ulikhetene. 3 er mindre enn 5. 5 er større enn 3. 5 er større enn eller lik 3. 3 er mindre enn eller lik 3. Minus 3 er større enn minus 5. La oss lage en huskeregel på hvordan en sånn ulikhet går. Lag din egen huskeregel, men her er min, nemlig at det er som et krokodillegap, og det er den som er størst som kommer der krokodillegapet er. For eksempel, her har vi krokodillegapet, og da har vi her 5 er større enn 3. Det er min huskeregel. Lag gjerne din egen huskeregel. Algebraisk ulikhet. Med ordningsrelasjonene på plass, så kan vi definere hva vi mener med en algebraisk ulikhet, som er svært beslektet med en algebraisk ligning. Definisjon. En algebraisk ulikhet er ulikheten på formen A mindre enn B, hvor A og B er to algebraiske uttrykk med n variabler x1, x2, helt opp til xn. Kommentarer. Algebraiske ulikheter. Vi kan i ligning denne, A mindre enn B, skifte ut mindre enn med de andre ordningsrelasjonene som større enn, mindre enn eller lik,
eller större än eller lik. Så det betyder att dessa här kan vi då sätta in där. Lösningsmängden till den ligningen här är definierad på samma måte som algebraiska ligningar, nämligen lösningsmängden är mängd i symbol alla n-tuppel x1, x2 upp till xn slik att a är mindre än b. Så detta är den formella lösningsmängden av denna ligning. Exempel olikheter. Lös olikheten 0 mindre eller lik 4x minus 8. Lösning. Vi transformerar olikheten till en enklare form. 0 mindre eller lik 4x minus 8. Och det vi nu gör är att ta den 8:an över på andra sidan, det har vi lov till, också när det är olikheter, och får 8 är mindre eller lik 4. Så kan vi dela på 4 på bägge sidor. 4 är ett positivt tal, så det går grejt. Och då får vi x är större än eller lik 2. Och det ger lösningsmängden. Lösningsmängden L är mängd i symbol. Alla x slik att 2 är mindre eller lik x. Mängd i symbol slut. Och det är det samma som intervallet från och med 2 upp till oändlig. Låt oss pröva att illustrera den lösningsmängden här med en tallinje. Och då ser vi att det är alltså från och med 2 och så upp till oändlig. Det är alltså lösningsmängden till denna algebraiska olikheten. Transformationer av olikheter. När vi ska lösa olikheter, det vill säga finna lösningsmängden till olikheten, kan vi bruka samma strategi som för ligningar, nämligen att transformera olikheten till ekvivalenta olikheter som är enklare. Så transformationer gör vi för att uppnå en förenkling. Något som gör olikheter vanskligare att lösa än ligningar är att vi måste vara försiktiga med enkelte transformationer som multiplikation och division och potens, då dessa transformationer inte alltid är gyldiga eller kräver extra antagelser. Låt oss se lite på det. Exempel transformation av olikheter. Olikheten x plus 1 delt på x minus 1 plus x är mindre eller lik 4 kan inte transformeras vid att multiplicera x minus 1, siden uttrycket x minus 1 både kan vara positivt eller negativt. Det betyder att vi kan inte gange vänstersida och högersida med x minus 1 här nu, för att vi vet inte om x minus 1 är positivt eller negativt, och då vet vi heller inte om vi är nödda att snu olikhetstegnet eller inte. Med andra ord, vi måste finna en annan strategi. Siden vi inte vet om x minus 1 är positiv eller negativ, vet vi inte om vi ska snu olikhetstegnet eller inte, dersom vi multiplicerar med x minus 1. Vi måste i tillägg anta att detta uttryck är större än lik 0 och så regna på det, eller anta att det är negativt för att transformationen ska bli gyldig. Exempel transformation av olikheter. Olikheten x är mindre än minus 4 kan vi inte transformera vid att ta andra potens av högra sida och vänstra sida. Alltså vi kan inte bara ta i andra där och i andra där, för då får vi x i andra är mindre än minus 4 i andra som är 16. Som tillåter att x är större än 4 också är lösning. Men det här är ingen lösning av denna. Är ingen lösning, alltså x är större än 4
er ikke løsning av ligning stjerne eller ulikhetsstjerne som er denne. Så med andre ord, det å gjøre det her er en ulovlig operasjon for ulikheter. Men det er en lovlig operasjon for likheter, men ikke for ulikheter, fordi at vi har her et negativt tall på høyre som vi kvadrerer. Vi må i tillegg anta høyre og venstre side har samme fortegn dersom vi skal transformere ulikheten ved å ta andre potens. Så det som er poenget med det eksempelet her, er å bare illustrere det at de operasjonene som er lovlige i likheter, ikke alltid er lovlige i forbindelse med ulikheter. Så vi må være litt forsiktige når vi har negative ledd i en ulikhet. Det er hovedpoenget med dette eksempelet. Setning. For en gitt algebraisk ulikhet, A er mindre enn B, så har vi følgende gyldige transformasjoner. Vi har lov å addere et tall. Vi har lov å subtrahere et tall. Vi har lov å multiplisere med et positivt tall. Og vi har lov å dividere med et positivt tall. Legg merke til det som ikke inngår. Ikke inngår. Det er kvadrering, nemlig å ta venstre side i andre, er lik høyre side i andre. Det inngår ikke i den setningen her. Så for de lovlige operasjonene, eller gyldige transformasjonene for algebraiske ulikheter, er altså 1, 2, 3, 4, disse fire transformasjonene. Eksempel, transformasjon av ulikheter. Løs ulikheten. 3x pluss 2 er større enn x pluss 3. Løsning. Vi løser ulikheten ved hjelp av transformasjoner. Da starter vi med utgangspunktet. Vi bare skriver opp igjen den. Og da ser vi det at vi flytter toeren på andre siden, og vi flytter x-en på venstre siden. Da får vi her 2x når vi flytter x-en over, og så flytter vi den over dit, toeren, og da får vi 2x større enn 1. Vi har lov å dele på 2 på venstre siden og dele på 2 på høyre, fordi at 2 er et positivt tall. Og siden 2 er et positivt tall, så kan vi stryke den mot den, og da slipper vi å tenke på det med å snu fortegnet. Og det gir altså løsningsmengden. Løsningsmengden L er lik mengdesymbol alle x-ene slik at x er større enn en halv, som alternativt kan skrives som den åpne intervallet fra en halv og opp til uendelig. Altså, der er halv ikke inkludert. Vi kan altså transformere en ligning ved å multiplisere eller dividere med et negativt tall. Men da må vi huske på å snu fortegnet. Setning. For en algebraisk ulikhet, A er mindre enn B, gjelder følgende transformasjoner. Nemlig, A er mindre enn B. Og hvis vi da multipliserer med A, så ser vi der, sammenlignet med der, at vi har snudd ulikheten. Fordi at vi har, dersom vi har et A, er et negativt tall. Og dersom vi har A er mindre enn B, og vi tar og multipliserer med 1 over A, altså dividerer med A om du vil, og der A er et negativt tall, da ser vi at derifra til dit, har vi da snudd ulikheten i det øyeblikket vi har ganget med et negativt tall. Eksempel, transformasjon av ulikheter. Multipliser en ulikhet med et negativt tall, så må vi snu ulikhetstegnet. Dividerer vi en ulikhet med et negativt tall,
så må vi også snu ulikhetstegnet. 5 er større enn 3. Hvis de nå tar og ganger med minus 1 på begge sider, altså i ganger med minus 1 der og med minus 1 der, da blir de nødt til å snu det ulikhetstegnet der nå. Med andre ord, derifra til dit, så har vi snudd det, og da har vi minus 5 er mindre enn minus 3. Det kan vi illustrere her nå, er det at vi ser her at 3 er mindre enn 5. Det var jo det som var utgangspunktet her, ser vi, nemlig at 3 er mindre enn 5. Når vi nå har multiplisert med minus 1, sånn som vi gjorde her, da ser vi det at det er denne som gjelder, og da ser vi at her, det blir jo dette som blir minus 5, er da mindre enn minus 3. Og det ser vi da stemme når vi har snudd ulikhetstegnet, sånn som dette. Altså, negative og positive tall har omvendt rekkefølge. Kommentarer. Ulikheter. For ulikheter har vi også følgende regel. Aldri multiplisere eller dividere med uttrykk som inneholder den ukjente. For vi vet ikke om den ukjente er positivt eller negativ. Dette er fordi vi ikke vet verdien til den ukjente. Vi må i så fall restriktere verdien x slik at uttrykket kun er negativt eller kun eller positivt, ikke null. Eksempel, ulikheter. Løs ulikheten minus 4, x minus 2, pluss 3 ganger x pluss 4, større enn eller lik, 5x minus x minus 1. Løsning. Da bare skriver vi opp det uttrykket her, som er startutgangspunktet vårt, og så løser vi opp parentesen ved å bruke distributive lov. Løs opp parentesen og får da først minus 4x. Minus 4 ganger minus 2 er 8. Så får vi 3x, og deretter 3 ganger 4 som er 12. Så har vi 5x der. Så har vi minus x, og minus ganger minus gir pluss 1. Deretter samler vi like ledd. Det betyr at vi har her 4x, og vi samler disse der, for de er like ledd, som gir da minus x. Og vi får også at 8 pluss 12 er 20. Med andre ord, vi får minus x pluss 20, større enn eller lik 4x pluss 1. Så tar vi og samler x-en over dit, og får, eller vi kan samle kanskje x-en på andre siden faktisk, over dit, og så tar vi den på andre siden, og da får vi 20 minus 1 som 19, større eller lik 5x. 19 større eller lik 5x, og da kan vi ta bare og dele på 5 på høyre og dele på 5 på venstre, for 5 er et positivt tall, og det har vi lov å dele med. Og da stryker vi den mot den, og står altså med at x, eller 19 femdeler, er større enn eller lik x. Som gir løsningsmengden. Løsningsmengden er lik mengdesymbol x, slik at 19 femdeler er større eller lik x. Og det er det samme som at det er fra 19 femdeler og til minus uendelig skal det stå der. Så la oss prøve å illustrere det her. Og husk også da at 19 femdeler er 3,8, så det er cirka der ser vi. Så det betyr at det er fra og med 3,8, eller 19 femdeler om du vil, og nedover til minus uendelig. Så du skal huske på der og stå en minus uendelig der nå. Så det her er altså løsningsmengden til ligningen som vi startet med, altså fra og med 3,8 og nedover.